Kan representantene innta plassene sine? Da har jeg en glede å ønske velmøtt til en ny dag i fylkestinget her i Namsos. Spesielt velkommen til Helse Nord-Trøndelag, som er nå følger debatten. Det er føles trygt og godt å ha helsefolk med seg i det politiske arbeidet i Nord-Trøndelag. Fylkestinget er uforandret fra forrige dag, med unntak at Dordi Haugen har tatt sete. Camilla Vågan er innvilget permisjon. Sjuende vara på Senterpartiets liste, Kjartan Tørum, møte. Steinar Bakk er innvilget permisjon ut samlinga, og tiende vara på Senterpartiets liste, Stian Åkre, møte. Bjørn Arild Gram, Siv Bleikvassli og Inger Marit Eira Åren er innvilget permisjon fra klokka 12. Er det noen merknader til det gitte permisjonene, eller til vararepresentanter som møter? Det er det ikke, og fylkestinget erklæres for lovlig satt med 35 representanter. Ifølge programmet vårt så skal vi starte dagen med debatt i tilknytning til fylkesrådsleders tale som vi har i går. Det er avsett 2 timer. Til hele debatten, og vi kjører den under ett. Blir vi ferdig før den tid, så blir vi jo det. Det er sånn da at opposisjonen får ordet først og ber om at representantene tegner seg. Hold de handa høyt opp, så vi får en klar. Da gir jeg ordet til Thomas Iver Hallem. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Talen til fylkesrådslederen i går var på flere områder interessant, og det var noen gode perspektiv som ble dratt opp i samfunnstrekket i Europa og Norge og Nord-Trøndelag. Og det er således at noen av de områdene som fylkesrådslederen var inne på, er også således at vi må fortsette å diskutere i fylkestinget. Jeg vil i mitt innlegg ta utgangspunkt i 3 tema eller områder i samfunnsutviklingen i Nord-Trøndelag ut ifra hen inngangen. Jeg vil begynne i forhold til samfunnsbygging i Nord-Trøndelag. Jeg vil ta opp veg- og samferdselsbetydning for utvikling av Nord-Trøndelag. Og til slutt, barnas fremtid. Hvis vi ser på det totale folketallsutviklingen for fylket, er vi inne i en historisk god utvikling. Videre ser vi at den økonomiske utviklingen er svært positiv, og at hen 2 faktorene er avgjørende for hen veksten som vi har i fylket vårt. Folketallsutviklingen årlig tar oss egentlig opp imot nye høyder. Fra 1986 med 126.711 innbyggere, fram til i dag med 133.390 innbyggere. Det foregår mange sammenligninger mellom fylker og regioner imellom. Og spørsmålet er da, når vi sammenligner oss med andre, er utifra hvor er vi vil. Hvem skal vi sammenligne oss med utifra de målene vi har for Nord-Trøndelag? Skal vi sammenligne oss i forhold til Oslo-regionen, da blir det bestandig
en dimension som egentlig etter mitt syn ikke sammenlignbar utifra våres fortrinn I Nord-Trøndelag. Skal vi sammenligne oss med Trondheim, så vil det jo være et utgangspunkt som etter mitt syn feil når vi legger til grunn våres fortrinn I Nord-Trøndelag. En diskusjon tror jeg viktig vi har I forhold til hvordan målbildet vi skal ha for Nord-Trøndelag fremover. Hvordan vi skal være en region I utvikling I forhold til nordtrønderske interesser, I forhold til om man legger til perspektiv at man skal være en perifer del av Trondheims region. Det et fundamentalt forskjellig inngang I forhold til hvordan man etter mitt syn da, rigger verktøyene. Den økonomiske veksten som jeg sa tidligere, historisk og uten sammenligning. Henne tror jeg gjerne med oss også. Men vi må jo huske på det at det finnes dem som sliter, som ikke har god helse, og som også ikke med på henne velstandsutviklingen I samme grad som de fleste av oss. Henne det viktig at vi bygger ut det offentlige og med å hjelpe til at henne og henne skal få hjelp til å miste livene sine. Det har vi sett at blant annet gjennom NAV-reformen vi kommer et godt stykke på vei, men her tror jeg også at vi aldri blir ferdige med å utvikle tilbudet som offentlig kan stille til disposisjon for å hjelpe folk I nød. Det at vi tar utgangspunkt I hvem vi på makronivå som et grunnlag nødvendig når vi skal arbeide strategisk. Det at vi utgangspunkt I enkeltmenneskets hverdag bra for å kunne gjøre en helhetlig vurdering. Perspektivene forskjellige, og legger man hen til grunn sammen med forskjellige geografiske betingelser I fylket, vil vi se en større differensiering mellom regionene I fylket vårt. Derfor så tror jeg det at vi I en fase der at det krever I større grad forskjellige strategier for henne arbeid utifra den enkelte region sin utvikling. Våres identitet må legges til grunn I den vurderingen sammen med våres visjon for fylket vårt, med å ta en hele Nord-Trøndelag I bruk. Det krever så sagt til enhver tid nye radikale grep, der at man ingen har noen fasit, og at vi sammen kan komme og diskutere hvordan vi utvikler nye redskaper. Det tror jeg en viktig premiss for hvordan vi skal lykkes med å ta hele Nord-Trøndelag I bruk. Historisk kan man innenfor en enkel endimensjonal betraktning si at befolkningsveksten I distriktskommunene I fylket vårt har vært økende I takt med hvordan man utnyttet naturressursene. Det henne hen egentlig I stor endring, og det vil være annerledes egentlig. Vi ser det at vi går ifra I større grad fra å være vareleverandør over på å få et eget marked I forhold til tjenesteleverandør. Og det påvirker både distriktskommuner I forhold til nye tilbud som gis I forhold til et marked som etterspør, I forhold til opplevelser, men det også påvirker I større og større grad byene våre som vi har I Nord-Trøndelag. Det synes jeg interessant. Så vi kan se hvordan gruvedrift og landbruk har vært med historisk tilbake og løftet distriktene. Mens vi nå på mange måter sliter I forhold til å finne veien I en ny tid. Omstilling er krevende, men det svært nødvendig hvis vi skal klare å utvikle fylket vårt. Jeg tror at fylkestinget kan gjøre en forskjell. Jeg tror det at vårt forslag I forhold til å sette av 10 millioner kroner I forhold til som blant annet kan brukes til å kunne gi Namdalstilskudd på 25% på investeringene, som et eksempel, kan være med som en driver I å utløse nye investeringer innenfor landbruket. Hvilke nye grep må vi ta da? Hiver vi de menneskene som ser mulighetene som ligger hen kommunene, når kartet for næringsgrunnlag tegnes om, I hvert fall kreves det at vi har omstillingsmasker på. Og kanskje således også at vi I kommunene og ut I distriktene skal åpne opp for at vi skal få impulser fra folk som har lyst til å satse, som kanskje kommer fra andre deler av Europa og som har med seg nye impulser
og som litt I forlengelsen av det som fylkesrådslederen drog opp I går. Jeg tror det bra å få sånne impulser inn I bygden I Nord-Trøndelag. Jeg tror det gjør at, at vi utløser energi for å skape egen identitet, men samtidig for å skape nye områder I forhold til verdiskaping. Ta et annet eksempel som dagsaktuelt. Mange av oss har hørt hvordan Ola Mæle kommer til Nord-Trøndelag og skal utvikle eiendommen sin. Det bra. Så jeg kan man alltid fra det offentlige og vi som har politisk hatta gå inn med det med forskjellige syn. Men her det viktig, tror jeg, at vi åpne for å ta henne imot, og at vi som regional utvikling Så aktører kan være med og forsterke den, så det at visjonen blir overoppfylt I forhold til det målet som settes. Her det på mange måter en ny tanke I forhold til hvordan verdiskapingen kan foregå I distriktene. Det utfordrer helt sikkert dem som lever ned til her, og jeg har forståelse for det. Og det utfordrer også på mange måter mange I forhold til hvordan vi vant til verdiskapingen. Men jeg tror henne her en rett vei å gå, og her det viktig at vi åpne for nye impulser. Så over I forhold til veg. Fylkesvegene og E14 og E6 etter mitt syn det viktigste blodårene I fylket vårt. Viktigheten av at vi utvikler hen vegene vesentlig for hvordan Nord-Trøndelag skal få en effektiv forflytting av folk og varer I fylket vårt på en trygg måte. Jeg vil fremheve viktigheten av at vi sammen løfter standarden på hen vegnettet, og at vi nå jobber aktivt for at vi både får til en god prosess for revideringen av fylkesveiene våre I planverket, og likens hvordan vi skal få inn mer peng I forhold til E6 gjennom NTP. Og jeg håper også at det vil være politisk mulig å være med å prioritere og være med å forskuttere eventuelle planleggingsområder på E6-en som vi også nå skal gjøre innenfor elektrifiseringen av Trønderbanen. Her tror jeg det at det viktig å få planavklart de viktigste områdene som gjør at vi kan gå direkte på staten for å være med og finansiere. Så det krevende I forhold til det å være en stor vegeier som vi. Og vi må ha forventninger om at staten også gir fylkeskommunen muligheter til å drive godt vedlikehold, ha god drift og investere I sin vega. Således at vi må forvente at man også trapper opp innsatsen I forhold til fylkesvegene fra statens side sammen med fylkeskommunen. Det en klar bestilling til regjeringen. Så I forhold til barn og barns muligheter. Fundamentet for utvikling av en god barndom foreldrenes eller foresattes sin evne til å gi barna mulighet til å utvikle seg som menneske, kan noen si. I hvert fall må vi ha basisbehovene I forhold til universelle muligheter for utvikling. Vi må ha hus og mat. Vi må ha trygghet, og vi må ha kjærlighet for at barna skal ha gode oppvekstvilkår. Og det kan være et paradoks å ta for seg hva det som også skjer I Europa. Fylkesrådslederen var inn på Hellas I går, og jeg må si det at det hjerteskjærende å se hvordan unger sammen med foreldrene må flytte hjem til sine besteforeldre og love på trygda til en kvart pensjon I Hellas. Det at foreldrene må tigge, det at man ikke får kreftmedisinen sin på apotek, det at ungene ikke får medisinene. Klart at hen farlig for Europa når folk lider, så søker de etter ekstreme løsninger for å komme seg vekk. Og hen må vi hjelpe grekerne til å komme seg ut av en uføre. Og jeg har forståelse for at de blir desperat når man blir sett I sånne pressede situasjoner. Det tror jeg menneskelig at man søker desperate valg når man blir sett under sånn press. Så drar jeg brua over til Nord-Trøndelag. Hvordan det I forhold til ungene der? Og mange og de fleste av ungene I Nord-Trøndelag kjempebra. Men jeg vil
dra linjene der at vi kanskje bør ta et krafttak i forhold til ungene som under andre vilkår og som på mange måter ikke har det greit. Vi kan godt snakke om familiepolitikken, men jeg vil i dag ta for meg det offentlige. Vi har i Nord-Trøndelag en for dårlig organisering av barnevernstjenesten. Jeg tror det at vi politisk nødt til å si det høyt overfor kommunene, og at det alt for dårlig måten vi nå organiserer oss i forhold til at det alt for mange fristbrudd i forhold til lovpålagte oppgaver, og at det nå det behov for at vi sammen med kommunene og fylkesmannen tar et skippertak for at vi får hendene i orden, som gjør at unger skal få den hjelpen de skal ha etter lovverket. Jeg sier såpass tydelig fordi at henne de svakeste i samfunnet. Og det ingen som på mange måter møter opp i fylkestinget eller kommunestyrene. Derfor så vil jeg ta og sende henne utfordringene til KS, til fylkesmannen og til oss selv til å følge opp henne hen det kommende året. Takk. Takk for det. Da det replikkordskift og replikker fra Trine Hallem. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg har noe lyst til å understreke at jeg enig i mye av det som representanten Thomas Hallem sier i sin kommentar til fylkesrådslederens tale. Men det noe som fremstår litt uklart for meg, og som det har vært greit å fått et svar på fra representanten. Og det sånn å forstå at Senterpartiets gruppeleder ikke ønsker at Nord-Trøndelag skal stå samlet og sammen om prioriteringen av elektrifisering av Trønderbanen som første prioritet i kommende NTP-periode? Jeg oppfattet det sånn ut fra det representanten sa når det gjelder vei, og dere trenger ikke å stå mot hverandre på noe som helst vis. Men dersom svaret ja på det, tror representanten Thomas Hallem at dette her ståstedet her vil gavne og styrke vårt utgangspunkt i de kommende NTP-forhandlingene med sentralbanen? Takk. Hallem vil svare. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Så jeg mener det utifra NTP sin oppbygging at det opereres med to budsjett innenfor jernbane og vei. Og jeg mener det at elektrifiseringen av Trønderbanen det viktigste tiltaket innenfor jernbanesektoren for Nord-Trøndelag, ja. Men at det skal gå på bekostning av vår satsing på vei, det jeg ikke enig i. Det betyr at jeg har den tilnærmingen at vi bør stille krav til staten om at vi skal ha begge delene. Takk. Hallem ønsker oppfølging. Vær så god. Trine Hallem. Takk, fylkesordfører. Det synes jeg var klargjørende fra Senterpartiets gruppeleder. Takk. Takk for det. Da replikkordskiftet over, og jeg refererer da talelista. Neste Jostein Trøyte, andre enn Skjelstad, Carl Sitter Gjeving, Elin Agdestein, Trine Hallem, Linda Lindmo og Johannes Sandstad. Det noen som oversett? Det som viktig, altså når vi snakker om påmelding, så går rekkefølgen når det skjer under første innlegg, ellers så kommer de etter tur, så da tar vi og noterer dem som kommer i tillegg her. Jostein Trøyte neste, og deretter andre enn Skjelstad. Trøyte, vær så god. Fylkesordfører. Det var mange forskjellige perspektiv som ble tatt fram i fylkesrådsleders tale i går, både på lokalt og på internasjonalt nivå. Den utenrikspolitiske debatten som hun la opp til kan vi nå følge opp litt annet her, selv om jeg er litt i tvil om fylkestinget har veldig stor innflytelse på det. Det som jeg tenkte å ta opp der, det var den analysen fra fylkesrådslederen på situasjonen i Hellas. Altså, da kan en fylkesrådsleder i Nord-Trøndelag heve seg opp til å si at grekerne er i ferd med å bestemme sin egen undergang i neste valg hvis de stemmer på det gærlige partiet i forhold til henne. Hvis de stemmer på et venstre-radikale parti i Syriza, så stemmer de for sin egen undergang. Det er ganske kraftig tale fra en fylkesrådsleder forholdsvis langt nord for Hellas.
Men når det skjer seg overfor sånne anledelser, så er det greit at det kommer fram, og hvis det har noe stor betydning, så er det greit å høre. Og da begrunnelsen for det er jo da at de ikke følger opp de betingelsene som EU har satt. Da får du litt sånn flashback her. Altså den som ikke stemmer for å fylle opp de betingelsene som EU har satt, de stemmer for sin egen undergang. Da er jeg så gammel at jeg kommer høy den argumentasjonen for to ganger før jeg. Den første argumentasjonen har ca. 40 års jubileum i år, fra 1972. Og den andre flashbacken jeg får, den er ikke fullt så gammel, den er 22 år senere. Men 1994. Nå har jo snart gått 22 år til, så det tyder på at den argumentasjonen kommer igjen. At den som ikke stemmer for de betingelsene som EU har satt, de stemmer for sin egen undergang. Det ble sagt i EU-kampen i Norge og i 1972 og i 1994. Og den kommer igjen. Jeg tror vi skal være litt forsiktige med å dømme et folk som ligger så langt ned, for at de kanskje velger et annet politisk løsning enn de løsningene som har fått dem opp i den situasjonen de er i dag. Noen mener at de allerede i dag, og det mener Senterpartiet å høre det, at de kanskje er allerede ganske nært undergangen, noen av dem. Og det er i alle fall ikke de partiene som ikke har drømme det. Men jeg tror ikke sikkert vi skal bruke mye mer tid på det utenrikspolitikken. Når det gjelder globale utfordringer ellers, så er det ganske samstemt, i alle fall utom Nord-Trøndelag, at den største globale utfordringen av vår tid er klima- og miljøutfordringene. Det må også ligge til grunn for de strategiene og de løsningene i enkeltsaker som vi på lokalt nivå kommer fram til. Når ørkenspredning, mat- og vassmangel fører til flyktningestrømmer, kaller vi i dag, før kalles det folkevandringer, så er det basis, det må ligge i botten for det enkeltvedtak og det mer hovedstrategiene vi utformer. Og lokalt så har vi jo svar på det her, blant annet gjennom å vedta en klima- og energiplan. Ja, den må ikke legges i skuffa. Den må ligge i botten, den. Hvis vi erkjenner at vi også skal ta vår del av den globale snunaden som måte for at ikke generasjonene etter oss skal få de helt store problemene som mange av oss er redde for at de kan få. Naturmangfoldloven, er alle enige i den også? Men vi må da ta innover oss den og det som ligger der. Når vi gjør enkeltvedtak og utformer hovedstrategier for utviklingen i vårt fylke. Og da kan svaret bli annerledes enn hvis utfordringen bare er å kjøre på videre på den utviklingen vi har hatt, og hvis den eneste svaret er en ukritisk vekst til samme sort som vi har hatt før. Svaret kan bli annerledes, hvis målet er annerledes. Derfor så trengs det en presisering her om vekstbegrepet, og at det er den eneste muligheten. Og så er det da spørsmål. Er det her bare en klump om foten for fylket vårt, eller gir det nye muligheter? Og hva slags muligheter? Det er det som blir hovedutfordringene da for oss, å se de nye mulighetene som gjelder overfor den utfordringen vi står overfor. Hvordan kan vi sikre sysselsettingen med de nye utfordringene? Som Thomas Hallem var inne på, og da kan svaret bli annerledes i Nord-Trøndelag med vårt utgangspunkt enn de er for Oslo og Akershus og Trondheim i omheng. Svaret kan bli annerledes. Jeg skal ikke stå her og det er kanskje litt dårlig gjort at den ikke da kommer så veldig mange svar. Jeg har ikke så veldig mange svar. Men et eksempel da.
på det med centralisering som fylkesrådslederen tog fram som et gjennomgående trekk I samfunnsutviklingen og som det vårt oppgave å kjempe imot. Det helt sikkert at svaret på det å starte opp diskusjon om nedlegging av videregående skoler I Trøndelag, I Nord-Trøndelag? Det helt sikkert det? Jeg ikke helt sikker på det. Jeg ikke helt sikker på at det noen god innfallsvinkel til den problemstillingen. Vatten en mangel. Og da vi inne på det her med at det svaret vi skal gi, de kommer ofte I enkeltsaker, men de baseres på mer hoved, altså større retningslinjer, mer hovedprinsipp, men svaret kommer I saker. Og da kommer det et svar der, når vi diskuterer økonomistrategien fremover. Og der vil da flertalsposisjonen I fylket her starte opp en debatt om nedlegging av videregående skoler I fylket vårt. Men det jo sikkert det blir det, fordi vi vurderer det. Nei, men det kan hende at den, å starte opp den prosessen sender ut noen signal som ikke virker direkte fører ikke noen direkte optimisme I de områdene som da føler seg trua. Men har det noe å bety? Ja, det har å bety det. Fordi vi ser at holdninger, optimisme eller pessimisme I enkeltkommuner, I enkeltgrenner, utslagsgivende for hvordan de får samfunnet sin til å fungere. Og da blir det et dårlig signal at vi skal begynne å diskutere det, selv om vi, vi må være veldig åpne på at vi ikke skal gjøre det selvfølgelig. Veldig åpne på det. Du verden ikke åpne for det. Men det signalet I seg selv deprimerende for noen. Og det må vi våtte også. Så må noen eventuelt ta den prisen da. Og for oss det. Det var da et eksempel bare på at enkeltsaker har betydning, og, og hovedprinsipp må nedfalles I enkeltsaker etter hvert. Da refererer jeg talerlista, for det kommer flere til, så vi klar over den. Andre Hjem Skjelstad neste, Karl Sitte Gjeving, Elin Agdestein, Trine Hallem, Linda Lindmo, Johannes Sandstad, Inger Marit Eira Åren, Dag Lyseid, Ståle Busch. Skjelstad, vær så god. Takk, fylkesordfører. Ja. Det var en interessant seanse I går. Det på mange måter vi tatt opp en del tematikk uten at vi nødvendigvis har noe klare svar. Det ikke bestemt sånn at den har klare svar I forhold til hva som helst av utfordringen. En del viktige trekk I forhold til næringsutvikling og kompetanse ble også dratt opp I går, som fylkesrådslederen skal ha ros for. Det nok har litt sånn vanskelig å henge med på. Det var nok hennes inngang mot krisen I EU. Har I utgangspunktet ikke tenkt at det skulle bli noen lang seanse I forhold til EU og, og dets valuta. Men det jo ikke kommet fra det at den dagen på mange måter Hellas ble presset inn I systemet, så var ikke de redan for noe eurosamarbeid så langt ifra. Og jeg mener at hele tanken med den da, unionsoppbyggingen, som aldri ble noen federasjon, var på mange måter dødfødt I forhold til dere. For skulle du ha en felles valuta, så måtte I grunn også ha en federasjon og en sentralbank I bakhånd. Herre var dømt på mange måter. Det som vi står overfor nå, jo ikke bare Hellas, men mye av Europa, som da sliter. Så vi heldige da I våres, som det for å bruke Trønderavis har sett bildet I dag, I våres andedam da I Norge og Nord-Trøndelag, at vi har de mulighetene vi har. De mulighetene har vi nødvendigvis ikke hatt hvis vi har ment noe annet I 1994. Jeg tror det også et bakteppe som viktig å ha med seg I våres iver etter å fortelle hvor bra vi har det også I Norge. For det har vi nødvendigvis. Vi kunne ha gått et feil spor den gangen. Det gjorde vi heldigvis ikke. Gårdagen med fylkesrådsleders inngang på det her.
Jeg tror det blir en svært viktig bit av Nord-Trøndelag som viser nettopp blandingen mellom kompetanse og enkelte installasjoner. Høgskolen og sykehuset i Namsos illustrerer viktigheten i å ha livskraftige kompetansemiljø i regionene. En nedbygging av tilbudet ved sykehuset i Namsos vil ikke bare bety en dårligere helsetilbud innenfor regionen og til befolkningen, men også bli en nedbygging over sikt på høgskolen som er avhengig av fagmiljø og praksimuligheter som sykehuset gir. Her er gode eksempler på at kompetansemiljø bygges i relasjoner. Det er viktig å satse på utvikling av kompetansearbeidsplasser der det allerede finnes. Jeg tror ikke man kan strø kompetansearbeidsplasser jamt utover, men jeg tror at man må være villig da, faktisk, til å se at man satser i sentra for i neste omgang å gi mer aktivitet utenfor sentra. Andre eksempel i Namdalen er jo eksempelvis Salsnes Filter, som har sin administrasjon og utvikling i Namsos, mens produksjonen foregår på Salsnes. Men markedet, og etter hvert egerne, er fra helt andre plasser i verden. Og verden har gått fra å være stor til å bli en større og mindre på samme tid. Og det er næringslivet som må tilpasse. Og det må vi også politikere tilpasse oss, det som er da samfunnsutviklingen. Enten det er næringsutvikling, samferdsel eller utdanning. Jeg tror det er svært viktig for et fylke sånn som i Nord-Trøndelag. Vi har i senere tid ligget stabilt i forhold til befolkning, men jeg tror det er viktig at vi får til en gründerpakke også i en nordtrøndersk sammenheng. Her vil være viktig for at vi får og gi ungdommene mulighet til både å etablere og videreutvikle nye arbeidsplasser. Fylkesrådslederen var i går innom arbeidsinnvandring. Og arbeidsinnvandring, noe som var på mange måter litt ukjent for i hvert fall store deler av fylket, bortsett fra hverdagsområdet fra 70-tallet, har vært til noe en ting som vi ser mer og mer i enhver kommune. Ikke minst min egen. Men jeg tror at vi er nødt til å være med og legge til rette også til integrering i forhold da når vi har en såpass stor arbeidsinnvandring. Språk er en viktig fase også i dette. Jeg tror at vi ikke lenger bare kan se egen kommune, for det er ikke noe KM som fylkesrådslederen sa i går. Dette er noe langt større og som vil bringe hele tiden videre. Vi ser både innenfor verftsindustrien, der vi ikke har så mange av de klassiske arbeidere lenger. Vi er nødt da til å ha hjelp fra omverdenen for å fylle på. Dette tror jeg også vil, hvis vi klarer å spille det rett, så vil det være et stort pre for også de lokalsamfunnene. Og vi er nødt i større grad for å få dem da til å flere kunne bosette seg. Vi er nødt til å legge til rette for mer langsiktig jobber om det er arbeidsinnvandring eller for innvandrere generelt. Vi kommer tilbake i morgen til landbruksfeltet, så jeg ønsker ikke å bruke så mye tid på det i dag. Vi kommer med den meldingen som kommer i morgen, så vi vil vel dukke ganske tungt ned det i morgen. Ellers er jeg jo enig i det representanten Hallem sa i forhold til at det er helt nødvendig nå å komme med en pakke i forhold til landbruket, spesielt i Nord-Trøndelag, der vi er så avhengige av det. Jeg tror at det vil være å skjøte seg i foten hvis vi da ikke klarer noe å vedlikeholde og kanskje også tenke fremover i forhold til de mulighetene som vi har innenfor den sektoren. Det har blitt nevnt i flere innlegg også i går, mye av det som var tatt opp også i spørretimen, gikk på samferdsel, og samferdsel er vel det tematikken som er fortest at man kan da få diskusjoner for både i Nord-Trøndelag og andre plasser. Og jeg tror at vi er nødt til å ha, og vi ser mange engasjert i småflyplassene i Namdalen, og det har jeg stor forståelse for. Men jeg tror at de er helt nødvendige for å kunne opprettholde deler av det som vi har av næringsliv i regionen. Jeg tror det er nødvendig at også fylkestinget er tydelig i forhold til viktigheten i forhold til småflyplasser. Men altså, jeg tror også det er viktig at vi sier tydelig hva deler av hurtigbåtsamband betyr. Ikke bare det som vi har nært oss her i Namdalen,
men ikke minst det som mellom Vanvikan og Trondheim. For hvis vi tenker på kompetansearbeidsplasser, vi har kompetansearbeidsplasser på Vanvikan, vi har et stort fagmiljø i Trondheim. Hvis vi ikke klarer å tenke og ha en vinn-vinn-situasjon i forhold til Trondheim, så tror jeg også Trøndelag som enhet vil ta på det. Vi vil komme nærmere tilbake i morgen om de forskjellige vegene E6, E14 og ikke minst Fylkesvei 17. Men det jeg har lyst til å nevne i den sammenhengen, som på mange måter ordføreren i Namsos dro opp, som jeg tror Fylkestinget også er nødt til å se i enda større grad mulighetene for. Vi har en storstilt utbygging på Ørlandet. Det vil også gi store muligheter for Nord-Trøndelag. Vi må evne å ta de mulighetene, både på kryss og ikke minst på tvers, i forhold til både det som gir i forhold til arbeidsplasser, men også nye kompetansemuligheter i forhold til den storstilte utbyggingen som vil da skje der. Vi har mange utfordringer fremover, og klima er definitivt en av dem. Vi er nødt som resten av verden å ta vår andel av klimakuttene. Og her ligger det også et stort potensial for utvikling av næringer og arbeidsplasser og kompetansemiljø. Det er mange gode eksempler på nyvinninger i den bransjen. Her ser vi igjen at det er kompetansemiljø som spiller på lag, og de kommer sjelden ideen alene. Det er viktig at vi har et enhetsperspektiv også fremover i tiden. Det ble nevnt i går, det her med skog, kanskje ikke like mye som da forgjengeren til fylkesrådslederen. Det har jeg for så vidt heller ikke forventet. Innenfor skog så har vi mange muligheter. Det er det korte bildet som er per i dag, er å ha nok virke. Men det andre bildet, som jeg nok samler litt fra skognæringen, som jeg mener da at skognæringen burde ha da fått betalt for den bindingen av CO2 som de gjør for samfunnet. Herre har igjen gitt noe annet perspektiv og andre foter for skognæringen fremover. Og ikke minst for hele utmarksnæringen, hvis vi villige til å gå de veiene. Skole en av de viktigste faktorene vi har, og for å bygge et robust samfunn, og en utdanning det aller viktigste. Utdanning og dannelse er hjørnesten i et lovende demokrati. Kunnskap for bedrifter og utvikling av sivile organisasjoner. Og aller viktigst for skolen er læreren. Venstre vil uansett nivå kjempe for å utvikle lærerens kompetanse, motivasjon gjennom et kompetanseår for læreren. For å gi nettopp ungdommen vår den best mulige utdanning, ønsker vi å drive aktiv rekruttering av de best kvalifiserte lærerstudentene fra utdanningsinstitusjonene og øke blant annet antall lektorer i den videregående skolen. Vi ønsker å utvikle et opplegg for å bedre innsyn i kvaliteten på undervisning og læringsmiljø i skolene. Sørge for et godt opplæringsprogram for skoleledere innenfor pedagogisk arbeid, drift og utvikling av nettopp skolen. Og som vi har vært innom på annet enn førre fylkestinget, så ønsker vi å styrke yrkesfagene gjennom en satsing på økt kompetanse, praktisk mestring og læring. Men det er helt nødvendig at rådgivningstjeneste og karriereveiledning i videregående skole også henger med. Og her henger jo nøye også sammen i forhold til bekjemping av frafall innenfor en videregående skole og sette tiltakene i gang innenfor grunnskolen. For her er vi nødt til å ha en smidigere overgang nettopp mellom grunnskole og den videregående skole. Og vi er nødt til å se på en hospiteringsordning for ungdomsskoleelever. Og ikke minst så henger det sammen med å styrke læreren sin anerkjennelse. Den viktigste ressursen vi har, la om vi mange ganger kan synes vi er demografisk vakthom i Nord-Trøndelag, så er det ungdommen. For ungdommen er og blir vår viktigste ressurs. Ungdommen er livskraft, og ungdommen er fremtid. Derfor er satsingen på våres ungdom utrolig viktig. Ungdommen i Nord-Trøndelag fortjener det beste utdanningstilbudet. Den fortjener den trygge nærmiljøet å vokse opp i. Og ikke minst mulighetene til å komme da tilbake og eventuelt finne en arbeid og etablere seg etter rent utdanning i Nord-Trøndelag. Og med nettopp utdanningstilbud, infrastruktur
og muligheter til å få en litt, kanskje en litt mer urban livsstil ut på bygda. Det kanskje det som må til for at ungdommen da skal migrere da til Nord-Trøndelag. Det kanskje ikke det rurale til enhver tid, men det kanskje litt av alt. Den 2. juni trakk tusenvis av verdalinger og andre i gatene i Verdalen. Det dannet seg et tog som muligens var lengre enn 17. mai-togene. 1. mai-toget og Trønderbanen til sammen. Vømmel er tydeligvis da for mange verdalinger viktigere enn mange andre store hepninger. Og det legges ned mange timer og vekker for å få i stand da, forskjellige traktorer som gullkalv og gråtasser og andre passende tilbehør. Men det som jeg her viser, det er viktig at det er noe som skjer på bygden. Det er viktig at vi har noe tilhørighet, at vi føler at det er noe som går fremover. For det er nettopp der det skjer nå. Det er der folk vil bo. Lokale initiativ og kulturtilbud er viktig nettopp for den bolysten og den attraktiviteten. Og derfor er jeg nødt til å stimulere til det, det lille ekstra i det lokale miljøet. Så fylkesordfører, min konklusjon er at fylkestinget må arbeide aktivt for en overordnet visjon for å forme morgendagens, morgendagens Nord-Trøndelag i et samfunn med et fremtidsrettet næringsliv, med en senter for utvikling av kompetansemiljø, infrastruktur som er tilpasset den verden vi er en del av i Nord-Trøndelag, og en utdanning i særklasse og kulturtilbud som gjør nettopp at ungdommen velger å oppfoste neste generasjon i det fylket vårt, hverken mer eller mindre. Takk, det er replikkordskift og replikk fra Kjersti Tomnestad. Vær så god. Fylkesordfører, representanten Kjelstad var inne på et viktig poeng i forbindelse med innvandrere. For der er det et paradoks når vi snakker om utfordringer knyttet til rekruttering. I store deler av Nord-Trøndelag, og særlig en del av de som har hatt asylmottak opp gjennom tidene, så har vi ledige arbeidskraft som sliter med å komme i jobb. Vi har innvandrere til tross for nesten ikke eksisterende ledighet som ikke kommer i arbeid. Og det er en utfordring som det nordtrønderske samfunnet ikke har råd til å ta fatt i. Vi må legge til rette for at de får den språkopptreninga og den arbeidstreninga som gjør at de kan få arbeid og komme i jobb. Og det er etter min forstand så sløser vi med ressurser når vi ikke klarer å iverksette dem. Og på det området så opplever jeg at fylkeskommunen ikke har tatt ordentlig tak, og vi er nødt til å jobbe videre med å få gjort noe med det sammen med kommunene og NAV, for der har vi en kjempeutfordring. Takk. Jeg var litt usikker på om det var replikk til det innlegget, men Kjelstad, ønsker du å svare? Jo, jeg tar en hver anledning til å svare og utdype. Enig i det representanten Tommestland sa, nettopp samspillet mellom kommune og fylke, og ikke minst næringsliv, tror jeg vi har en del mer å hente på. Men jeg tror det er svært viktig å få nettopp den ressursen, også i muligheter til produktivt arbeid. For det gir også en bedre og større del av grad av hverdagen, også for dem det gjelder, fylkesordfører. For det. Med minimum replikk skal jeg tenke til å oppklare ting på talen, sånn at vi er enige om det så ikke lenger på innlegg med direkte spørsmål og så videre. Så det er sagt. Går videre, replikkordskiftet over, og går videre på talerlista. Neste er Carl Sitte Gjeving, deretter Elin Agdestein. Gjeving, vær så god. Fylkesrådslederen trakk opp en del spennende perspektiv i sin tale i går. For utvikling og for politisk arbeid med hvordan vi skal utvikle Nord-Trøndelag. Og pekt på det som er hovedutfordring for oss, nemlig å opprettholde befolkning, liv og virke i hele fylket. Med utgangspunkt i det så har jeg bare noen få tanker her omkring arbeid, sysselsetting som utgangspunkt for bosetting. Det er slik at vi må definere vår egen motstrømspolitikk i fylket. Vi må legge våre egne utviklingsmål. Vi må ta
kombinasjon av næringsutvikling, kompetanseutvikling og utvikling av infrastruktur som vesentlige komponenter i en vekst- og utviklingspolitikk. Så må vi legge til rette slik at folk også får, som nevnt av forrige taler også, får de tilbud de ønsker så nært som mulig. Altså vi må utvikle de lokale sentra, de regionale sentra vi har i fylket, slik at de gir vekstkraft og gir mulighet for omkringliggende distrikt til å finne et meningsfullt tilbud og liv. Vi må bruke det apparat vi har og de ressurser vi har og de samarbeidssammenhenger vi står i Trøndelag og utover, og de impulser vi henter inn utenfra. Som rådsleder nevnte i går, så er det arbeid i gang med en ny internasjonal strategi som kan være viktig for oss. Vi må jobbe med utvikling eller legge til rette så langt vi kan for utvikling av eksisterende næringer. Og vi kommer tilbake til for eksempel landbruket siden i tinget. Så er det en del nye næringer på gang. Bergverk, der har fylkeskommunen gitt betydelig bidrag til utvikling av den kalkutvinningen borti Høylandet, Kongsmo. Det finnes potensiale med virksomhet knyttet til biologisk råstoff i forskjellige sammenhenger. Det er mange spennende muligheter, utviklingsmuligheter, og fylkeskommunen har visse muligheter til å bidra i den sammenhengen. Så har jeg også vært opptatt av det som forrige taler var inne på, det her med innvandring. Det foregår innvandring rundt omkring i nordtrønderske distrikt og lokalsamfunn. Og det går også ved siden av de som er i jobb, som da kommer fra EU-området, vesentlig Baltikum og Østeuropa, så går det andre uten jobb. Nå er det andre offentlige instanser som har ansvar for arbeidsmarkedspolitikken. Men jeg tror faktisk at fylkeskommunen skulle rigge seg med en egen befolkningspolitikk. Vi skulle lage oss, tror jeg, ha oss en del refleksjoner rundt hvordan skal vi ta imot innvandring, hvordan rigger vi samfunn slik at vi ikke får delte samfunn. Gamle, veletablerte bygdesamfunn som får innvandring som etableres på siden av. Her er det veldig mange sider ved det, både kulturelt, språklig og også når det gjelder arbeidslivspolitikken. Det er mange fra min gruppe som skal dele den taletiden jeg har, så jeg avslutter med å si at uansett hva vi gjør, så er det viktig at vi gjør det sammen, som også rådslederen påpekte i går. Det er viktig at vi prøver å lage oss klare mål, og det er viktig at vi har utholdenhet i våre engasjement. Takk. Fylkesordfører. Først så har jeg lyst til å si at det var utrolig flott å få komme hit til Namsos og til Rock City og ha fylkesting. Og føle på atmosfæren i den byen her, trelastbyen, handelsbyen, sykehusbyen, kulturbyen og nå rockebyen. Det gir jo en begeistring og et påfyll av energi. For det at vi visste jo at det umulige var mulig. Og her har vi da konkretisert det som var visjonen til Nord-Trøndelag. Samtidig så ser vi at dette her må ha vært et gedigent byutviklingsprosjekt for Namsos, som nå fremstår nærmest i new look i området rundt sjøen her. Kjempeflott. Rock City har jo blitt mulig gjennom et bredt partnerskap, og det er sånn vi jobber i Nord-Trøndelag. Og det er jo sånn at if you can't dream it, you can't do it. Og det å bygge sånne lokomotiv, sterke regionsentra, det har jo noe med å bygge attraktivitet for Nord-Trøndelagssamfunnet fremover. Fylkesordfører, jeg vil også rette en takk til fylkesrådslederen for en veldig inspirerende tale. Særlig det som hun trakk frem om å være kretsmester eller norgesmester. Altså, hvor skal vi sikte den? I måten vi innretter det politiske arbeidet på.
klart vi som samarbeider har vi har en dröm, vi har en plattform, vi har en vision och vi har satt oss någon konkreta mål för hur vi ska komma dit. För en ting är hur situationen är nu, något annat är hur den blir. Vi menar att vi har ett jättepotential här I Nord-Trøndelag. Och hvis du drar det ner på Rock City så är det akkurat det samma här. Alltså det att bygga utveckling på lokal identitet. Det vi står för, det vi har med oss av de grundläggande värderingarna I Nord-Trøndelag, det är det som är fortrinnet vårt. Det var någon som spurt efter fasiten igår. Och jag tror det att det vi jobbar med I utvecklingen av Nord-Trøndelagssamfunnet, det har vi selvfølgelig ingen fasit på. Någon vill kanske säga si dessvärre, men jag vill säga si heldigvis. För utvecklingen går vidare och vi är bara I process. Trønderrocken, den målbærer livet til folk, var det sagt igår. Och överför vi det på politik, så är det så att vi har våra ansvarsområden. Det ska vi komma tillbaka till I tur och orden efter vart som vi debatterar viktiga saker. På dagsorden, men lika viktigt är ju kanske då allikevel att vara ombud för Nord-Trøndelag utav uppåt påvikt de stora föringarna och rambetingelserna som storsamfunnet lägger de grundläggande premisserna för samhällsutvecklingen I Nord-Trøndelag och det är då som flera har varit in på här vi ska tänka oss nöje om hvilke kamper vi tar internt I den lokala nu hörte jag Trøndervis har byggt Andedammen det hade jag på mitt manus Vi bør stå sammen I de overordnede sakene for Nord-Trøndelag, de som har strategisk betydning, sånn som for eksempel I saken om helse I Midt-Norge og kreftbehandlinger som vi hadde I går, et veldig godt eksempel. Vi skal hegne om de kompetansemiljøene som vi har her I fylket. Og vi har også tradisjoner for nettopp det at vi står sammen. Men likevel så det en del mindre gode eksempler. Det eksempler på det motsatte. Der vi svir av energi og taper tempo I forhold til de store sakene, og også I forhold til andre landsdeler, for det så lett å gå I den fella I iveren etter at vi skal markere politisk uenighet. Jeg vil dra en parallell til landsdelsutvalgssaken. Det var landsdelsutvalget for Nord-Norge og Nord-Trøndelag, som vi var en viktig partner I, og som gjorde et viktig arbeid. Der var det intern krangel om makt og kontroll som til slutt dessverre ble det utvalget sitt endelikt. Fylkesrådslederen var betimelig nok inne på den kraftige sentraliseringen vi opplever I samfunnet I Norge. Og nå mangler vi faktisk en arena for å løfte landsdelssakene. Ikke kanskje for å klare å snu utviklingen, men for å bremse den I det minste. Og påvirke det som jeg tidligere har nevnt som sentrale tunge føringer, for eksempel inntektssystemet. Det det som legger hovedpremissene for de rammene som vi har å rutte med. Og det handler om KM, NM og Mesterligaen I Norge. Så derfor så vil jeg ta opp det nå. Jeg synes at det på tide å sette den saken på dagsorden igjen. Og da tenker jeg på så snart kampflybasen på plass da. Fylkestinget sitt vedtak om at det skal igangsettes et arbeid for å etablere igjen et landsdelssamarbeid I Midt-Norge, som også kan inkludere Nordland. Og så må vi passe på da, at ikke Nord-Trøndelag blir en utkant I Stor-Trøndelag. Det kjempeviktig. Som flere har vært inn på, Nord-Trøndelag trenger vekst I folketall og I næringsliv. Det ser vi I økonomistrategisaken. Jeg tror ikke vi skal undervurdere det og bagatellisere den utfordringen. Fylkesrådslederen var inne på det, det med generasjonseffekten. Og som regional partner så skal jo vi fortsatt gjøre det vi kan for å legge til rette, for å støtte gode ideer, nyskaping. Særlig I offentlig sektor det et stort potensial der. Vi skal bygge attraktivitet, gode tjenester, og da jeg veldig enig med representanten Skjelstad. Kvaliteten I skolen en helt grunnleggende faktor I sånn måte. Og her må vi lykkes. Her har vi ikke noe valg. En politikk som bra for distrikts-Norge bra for Norge. En politikk som bra for hver enkel del av Nord-Trøndelag selvfølgelig samlet sett bra også for fylket. Og her må vi ha flere tanker I hodet samtidig. Vi må skreddersy tiltakene og forsterke de ulike fortrinnene som de ulike delene av Nord-Trøndelag har.
Samferdsel, det den aller, aller viktigste av alle regionalpolitiske virkemidler, og den store saken skal vi ha opp i tinget nå. Kampen om samferdselskronene, den kommer. Jeg håper virkelig at vi klarer å stå sammen i de vesentlige prioriteringene. De sentrale delene av landet blir jo kvært av sin egen vekst. Vi trenger regionforstørrende tiltak, og det må finne sin løsning i å knytte landet og regionene tettere sammen på en mer effektiv måte, sånn at vi kan legge til rette for vekst i næring basert på de naturlige forutsetningene som vi har i Nord-Trøndelag. Vi må bygge ned avstandsulempene som fylkesrådslederen var inne på i talen sin. Så blir det spennende å se om vi lykkes. Ingen klarer alt. Alle klarer noen ting. Sammen så blir vi en faktor som det ikke er umulig, ikke er mulig å overse. Andre landsdeler er flinke. De gjør seg gjeldende for felles utfordringer. Det skal vi også gjøre. Den beste låta er enda ikke skrevet. Vi må høyne skepsisterskelen vår. Vi har så mange utrolig bra ressurser og mange muligheter i Nord-Trøndelag. Vi har trua, vi har saltet. Mangfoldet er en av dem. Og så må vi fortsette jobben med å gjøre det umulige mulig. Takk. Takk for det. Det replikk på innlegget til Agdestein fra andre enn Skjelstad. Vær så god. Fylkesordfører, representanten Agdestein var svært bekymret for sentralisering. Det overrasket meg litt egentlig, når jeg ser også når vi får en sak i morgen. For at jeg regner med at Høyre har på mange måter vært pådriveren da, til å gi den gaven da, til kommunene, altså gi over en del fylkesveier. Og da ser ikke da representanten Agdestein at det her, nettopp det her med å gi det, vil gjøre jo det at du skaper en enda større grad av sentralisering i vårt fylke, fordi at nettopp det behovet for infrastruktur med å gi det over til kommunene som ikke er stand til å ta imot det, vil gi en enda større grad av sentralisering, fylkesordfører. Agdestein svarer, vær så god. Ja, fylkesordfører, den parallellen den kan jeg rett og slett ikke se. Det er klart vi skal ta det ansvaret som er vårt. Og vi har ikke noen intensjon om å overleve noen dårlig vei til kommunene. Vi må bare se på hva er det som er de rette strategiene for at vi skal ha en bærekraftig økonomi fremover. Det kan være et bitte lite element i det. Men hadde jeg vært kommunepolitisk, så hadde jeg ikke vært bekymret for fylkeskommunen i så måte. Vi tar ansvar. Takk. Da replikkordskiftet over, og neste taler Trine Hallem, deretter Linda Lindmo. Hallem, vær så god. Ja, takk fylkesordfører. En av ulempene med å komme litt ut i talerekka, det jo at veldig mye bra begynner å være sagt fra talerstolen, og i så måte så kan jo det være litt krevende, så man unngår å gjenta ting. Etter gårsdagens flotte velkomst i Namsos her, og etter fylkesrådslederens tale i går, som var energifylt og oppløftende, så kjenner jeg at jeg kan ikke være annet enn å være glad over og stolt over å være nordtrønder. Jeg synes også at opposisjonens innlegg her i dag har vært interessant og oppløftende, og det er mye å ta med seg, som også gleder meg. Så er det sånn at i en tid der verden omkring oss, og stadig nærmere omkring oss, sliter økonomisk, og følgelig da også på mange andre måter, så skal man jo være usannsynlig sneversynt og navlebeskuende for ikke å kunne innta en grunnleggende positiv holdning når det gjelder alt det vi tross alt får til i dette fylket her, og det mulighetsbildet vi har. Av mange momenter i talen sin så var fylkesrådslederen blant annet innom Nord-Trøndelag sin plass i verden. Og betydningen av at vi posisjonerer oss i konkurranse om arbeidskraft og om innbyggere, både nasjonalt og ellers. Nord-Trøndelag er jo selvsagt ingen ensom øy i europeisk sammenheng, og for den saks skyld heller ikke globalt. I så måte er det spennende, og det skal bli interessant for oss å få en strategi når det gjelder internasjonale perspektivet, som ble forskuttert i talen fra fylkesrådslederen. Det ser jeg frem til.
Så vi nødt til å ta inn over oss, fylkesordfører, da det her er virkelighetsoppfatningen vi også, og det må prege de løsningene vi prøver å finne for fremtiden. Konkret så gjelder jo utdanningspolitikken som mange har inn på i fylket vårt. På mange vis så er den jo veldig godt i gjenge. Det er gode resultat. Og skal ungdommene våre vende hjem etter studier og andre opphold utenfor fylket, så må vi jo våge å være positiv og offensiv og utadrettet. Vi må vise at vi mener at vi tror det umulige er mulig. Et offensivt og godt omdømme, det skapes over tid, og der har vi alle, absolutt alle, et ansvar. Det gjelder oss politikere, både i posisjon og opposisjon, andre innbyggere, næringsliv og selvsagt også media. I sin tale til fylkestinget i går så var fylkesrådslederen også innom betydningen av det å greie å stå sammen og det å stå samlet og ikke kun ha fokus på egne interesser og egen lokal tilhørighet. Særlig har dette her betydning på samferdselsfeltet og ellers når det gjelder viktige infrastrukturelle tiltak. Første bud for i det hele tatt å kunne nå fram i forhold til folketal og folketetthet tatt i betraktning også, så er det det at vi i størst mulig grad evner det kunststykket det noen gang kan være, det å stå sammen. Først da kan vi klare å løfte fram distriktenes betydning når det gjelder verdiskapingen i dette landet her. Og hvor viktig gode samferdselsløsninger er som et grunnlag for å sikre den velferden vi i dag har, og som vi også ønsker å få til for etter- eller fremtidige generasjoner. Det kommer mange saker i dette her fylkestinget etter hvert nå fylkesordfører, hvor vi får sjansen til å debattere samferdsel. Og det ser mange av oss frem til. Mitt ønske er da også at vi tar med oss noen av disse overordnede prinsippene inn i de debattene også. Fylkesrådslederen var i sin tale inn på dette med våres plass i verden, og den er viktig å orientere seg i forhold til. Men det er bare den som står stødig og trygg i seg selv og på sitt eget ståsted som har det nødvendige mot og de nødvendige kreftene til også å orientere seg ut over sitt eget. I så måte så synes jeg det er lovende de diskusjonene og debattene vi har hatt så langt. Og jeg ser frem til de resterende behandlingene av saker i fylkestinget. Takk. Takk for det. Da skal jeg referere talelista neste. Linda Lindmo, Johannes Sandstad, Inger Marie Eira og Ren, Dag Lyseid, Ståle Busch, Siv Sætran, Trond Sandnes. Vær så god, Lindmo. Takk, fylkesordfører. Først vil jeg takke fylkesrådslederen for en god tale i går. Hun tok opp problemene i Europa i sin tale, og det er jo veldig mange av representantene i dag vært inn på. Og det er jo kanskje ikke så rart, for vi blir jo påvirket av verden omkring oss. Når eurolandene sliter med skjøre finanser og svak konkurranseevne og en aldrende befolkning, så vet vi at det vil få betydning for oss. Sjefsøkonom i Terra sier at eurolandene står overfor en ny æra, en æra med lav økonomisk vekst. De har et lavt fertilitetstall, samtidig som befolkningsutviklingen i landene har stagnert, eller kanskje begynt å gå nedover, så preges de av en eldre bølge. Ungdommene gir opp og flytter ut av landet, og dette er ofte ressursterske ungdommer med høy utdanning og med god helse. Norge er et av landene som ikke har måttet stramme inn så mye som følge av den økonomiske krisen. Vi tar imot mye av de ungdommene som flytter fra sine heimland i søken på et bedre liv. Som følge av dette så har Norge fortsatt stor befolkningsvekst, og i år så passerte vi 5 millioner mennesker. Jeg ser også at innvandringen faktisk er i ferd med å bli redningen for distrikts-Norge. Og det vises at veldig mange av de distriktskommunene som har hatt en vellykket innvandringspolitikk, og har vekst på andre områder. For en vekke siden så la distrikts,
senteret fram en studie som heter for suksess I distriktskommuner. Der har de sett på fellestrekk blant kommuner som har hatt stor vekst de siste 10 årene. Og det kommuner på tross av beliggenhet har hatt vekst. Blant annet så var Vikna kommune med I denne studien. Studien viste at de fant noen fellestrekk. Og det handler ikke nødvendigvis om penger, det her. Det handler om utviklingskultur I kommunene, det handler om smådriftsfordeler, og det handler om ildsjeler, og det handler delvis om næringsstruktur. Det viser at det enkeltpersoner og egenskapene av dem, og kvalitet på samhandling I mellom næringsliv, I mellom frivilligheten og offentlig sektor avgjørende. Det jo folk som skal ha plassene med bord I. Og det viser at det de samfunnene som mest fleksible og åpne, som evner å gripe de mulighetene som byr på seg, det dem som gir de beste forutsetningene for vekst. Noen kommuner har innflytting langt over det veksten I antall arbeidsplasser skulle til seg. Og vi forstår jo da at de attraktive som bosted. Og kanskje som representanten Skjelstad var inne på, at det det lille ekstra som gjør at det her kommunene og lokalsamfunnene blir attraktive. Hvordan skal vi da greie å skape attraktive lokalsamfunn I Nord-Trøndelag, som kan være med å demme opp for denne sentraliseringskraften som fylkesrådslederen var inne på I talen sin I går? Vi må utforme en politikk som skaper ildsjeler, som skaper engasjement, og vi må skape en politikk som stimulerer dem til å fortsatt være engasjert. Og ildsjeler noe vi har mye av I Nord-Trøndelag. Og vi må være med å skape en politikk som skaper en offensiv utviklingskultur I kommuner og fylkeskommuner. Og som gjør at vi I stand til å ta tak I de mulighetene som kommer opp. Vi gjør mye bra på området I dag, og det må vi fortsette med. Samtidig så var også noen inne på det med omdømme. Og det kjempeviktig at vi har et positivt omdømme. Vi må bygge omdømme på de kvalitetene vi har. Det finnes masse folk ute I verden som faktisk syns at det kjempebra å bo der det litt roligere. Det finnes veldig mange som vil ut og vekk ifra stress og mas. Og vi har mange kvaliteter vi skal gi dem, og det må vi få fram. De menneskene finnes både I Norge og Europa, og vi skal greie å hente dem hit med å være positiv og greie å fokusere på det som vi gjør kjempebra. Takk. Takk for det. Da neste Johanne Sandstad, deretter Inger Marie Eira og Ren. Sandstad, vær så god. Fylkesordfører. Aller først takk for en flott innledning til fylkesleder som har talen I går. Og dernest fylkesordfører så synes jeg det kan være grunn til å si at den debatten bekrefter grunn bedre enn noe annet hvor god den innledningen var. Jeg synes vi har hatt en veldig god debatt der det har kommet fram veldig mange gode poeng og hvor I hvert fall så langt fylkestinget synes å være veldig samstemt I forhold til mange av de utfordringene som vi står overfor. Det generaldebatt og det viktig. Det gir en mulighet til å trekke opp de store linjene og se på de utfordringene som ligger foran oss. En klok styring alltid fundert på en god analyse av nå-situasjonen. Og mange har vært inne på veldig mange aktuelle forhold som vi skal ta med oss videre. Et forhold som kanskje ikke har vært fokusert veldig mye, det går på helsesituasjonen I fylket vårt. Sånn sett det også interessant at helseforetaket representert I salen. Vi har snakket om kreftplan, og vi har mange utfordringer på den siden. Vår største utfordring vil uansett være det som vi kaller folkehelse. I hvert fall I under en sånn politisk vinkling, og vi ser på hvor vi I fylkeskommunen har et handlingsrom, så går det nettopp på folkehelsa. Arbeidet for å unngå at vi blir syk. Vi kjent med at den største utfordringen I dag
de såkalte livsstilssjukdommene. Det kan være farlig å drive med trendfremskriving, men vi vet også at den trenden vi har innenfor en område er sånn at nær sagt han kan rett og slett ikke fortsette. Vi hamner opp i en situasjon som vi ikke vil være i stand til å håndtere nær sagt uansett hvor store ressurser vi putter inn i spesialhelsetjenesten. Derfor er henne med folkehelse så overordentlig viktig. Når vi etter hvert skal fortsette å meisle ut fremtidens satsingsområder i Nord-Trøndelag, så må folkehelsa være et vesentlig område der hvor vi legger til rette for en livsstil som hindrer oss i å bli syk. Ellers så synes jeg et annet område, for å ta det som er aller viktigste i de utfordringene vi står overfor, så gjelder det krisen i Europa. Jeg tror det er blåøyd å tro at den situasjonen som vi har i dag, der hvor vi i Norge og på mange måter faktisk Nord-Trøndelag som en del av Norge er i en særstilling. Det gjelder jo hele landet at vi er i en særstilling, men det gjelder også i Nord-Trøndelag. Hen går det faktisk veldig bra. At det skal kunne fortsette å gjøre det i et Europa i krise. Det tror jeg kan vise seg å være å lure seg selv. Derfor er det så viktig at vi gjør de viktige tiltakene nå mens vi enda har styringsfart. Jeg skal ikke være pessimist og tro at det ikke kan komme gode dager heretter, for det tror jeg selvsagt. Men det forutsetter at vi gjør de riktige valgene. Det forutsetter at vi tar de signaler som etter hvert har vært veldig tydelige på alvor og tilpasser driften vår og den politikken vi legger opp for fylket vårt etter den situasjonen. Og da synes jeg også det er viktig at vi tillater oss å stille de riktige spørsmålene. Representant Trøyte var inne på henne med at vi ikke måtte gjøre noe med de videregående skolene og så videre. Ja, det kan være veldig mange områder det, at vi er bekymret for å iverksette tiltak, men vi må tillate oss å stille spørsmålene. Og vi må tillate oss å vurdere hvorvidt at de måtene vi har løst ting på tidligere er den viktige for fremtiden. Det er den måten vi må møte fremtiden på, og uten det så vil det jo være status quo for oss. Befolkningsutvikling er et annet område, og sentralisering, distriktsutvikling, det vil også være veldig viktig, og det har nær sammenheng med det som jeg allerede har vært innom. Det er nevnt av flere. Ingvild, fylkesrådslederen, brukte begrepet det globaliserte distrikt, som vi etter hvert har hørt om. Det er ikke sånn som vi lett tenker oss at distrikta, fylkene rundt omkring, utenom Oslo og Østlandet og de sentrale større byene, taper befolkning kontinuerlig. Realiteten er at befolkningsutviklingen er positiv for hele landet. Når vi taper økonomi i Nord-Trøndelag, er det fordi at vi vokser mindre enn andre. Men vi har også befolkningsøkning. Henne er en utfordring, det at andre vokser så mye som de gjør. Men det medfører også at det dryper på oss. Og så har vi sett at i enkelte, og det gjelder også i Nord-Trøndelag, mange av de grenene og kommunene hvor vi har hatt en negativ befolkningsutvikling, det ser vi faktisk at nå er det i ferd med å snu, og enkelte plasser øker det ganske kraftig, nettopp på grunn av det som jeg var inne på, krisen i Europa. Folk som bor i en land som har de største utfordringene, de ser seg rundt. Hvor kan det være attraktivt å søke arbeid? Hvor kan det være attraktivt å prøve å bosette seg? Jo, selvsagt. Norge og Nord-Trøndelag er ikke noe unntak, og vi har fått en positiv befolkningsutvikling. Det er viktig at vi legger til rette for en strategi der vi ser på hvordan vi skal ta imot våre nye landsmenn og få integrert dem først og fremst i arbeidslivet og også som bosettere i fylkeskommunen. Takk. Takk, fylkesordfører. Jeg vil slutte meg til de andre som har takket fylkesrådslederen for en veldig god tale.
Og jeg vil også takke alle de gode innleggene som har kommet i etterkant, for det er virkelig godt å høre at man er positiv på vegne av Nord-Trøndelag. Og som en innflytter som er trønder i hjertet, men ikke i språket, så er det veldig godt å se at det er store utviklingspotensialer som her blir skissert. Å være en region med distriktskommuner kan være en utfordring, men det gir også mange muligheter. Og som finnmarking som har flyttet til Trøndelag, så ser jeg jo det at NTE er jo en av de gode bidragsyterne i så måte. Og det vil jo da si det at distriktene, det er jo der vi har råvareressursene. Jeg vil sitere Alf Daniel Moen, tidligere fylkesrådsleder, som sa så godt: «Hva hadde byene vært uten omlandet?» Og det er noen ting som jeg synes vi skal dvele litt ved. Hva hadde byene vært uten omlandet? Hva hadde NTE vært uten Namdalen? Jeg synes at det er godt å se at fremtidsvyene er skissert, og vi har ingen svar, men gjennom gode politiske diskusjoner så kommer vi sakte men sikkert fremover. Befolkningsstrategier og motstrømspolitikk er begrep. Det er vi som må sette innhold i begrepene. Og for meg som distriktsinnbygger er det viktig å få være med og definere hva er det våre områder blir brukt til? Hva er det våre ressurser blir utnyttet til? Og vi som distriktsinnbyggere må få lov å være med og definere våre behov i distriktene og våre ønsker for våre områder. Jeg kan jo ikke fylkesordfører la være og til slutt kommentere at vi gjennom å være her i Namdalen i Trøndelag har et enormt ansvar som vi ikke har berørt i det hele tatt. Som det her fylkestinget har et veldig definert ansvar i forhold til, og det er akkurat at vi er en del av forvaltningen for sørsamisk språk og kultur. Dette er et av kjerneområdene for en av verdens mest truede språk. Og det er ikke så rent lite vi skal forvalte for å klare at det språket faktisk overlever de neste 20-30 årene. Språket er også knyttet til en næring som er under sterkt press. Det krever politisk oppmerksomhet, og det krever en vilje fra majoritetsbefolkningen for at den støtten den får skal være bærekraftig i fremtiden. Jeg vil på Nord-Trøndelags vegne si det at jeg synes vi skal sikte på månen. Bommer vi, så havner vi i alle fall blant stjernene, og det er ikke så ille. Takk for det. Neste er Dag Lyseid, deretter Ståle Busch. Lyseid, vær så god. Takk til fylkesrådslederen for en inspirerende gjennomgang av Nord-Trøndelags muligheter, potensiale, begrensninger og i noen grad farer som lurer. Det blir kontrastfylt akkurat nå. Jeg, som noen av dere vet, så har jeg trådt mine barnesko i Oslo, og forrige taler sine i Finnmark. Og så møtes vi i Nord-Trøndelag og søker lykkelandet her, og har valgt det nordtrønderske landskap for livet våre. Fylkesrådslederen maner til samhold og lagspill og nøkternhet. Jeg tror det er viktig at vi minner oss selv på at vi er ute og seiler i et lunefylt farvann for tiden. Og mange av talerne har tatt opp et internasjonalt tema og en internasjonal trend som bekymrer oss og som må bekymre oss.
Vi lever i denne verden, og den vil prege Nord-Trøndelag også. Stabilitet og samhold har preget etterkrigstidens Norge. Det stor oppslutning om institusjonene, så vel kongedømme som demokratiets institusjoner. Og rikdommen pumpes opp av Nordsjøen. Så det der er jo paradoksalt. Tidlig på 80-tallet så var jeg på et seminar med Hermod Skånland, som spådde trøbbel med rikdommen. Jeg tror vi kan si i dag at Norge har klart seg bedre gjennom å bli rik enn mange spådde. Men det også talende da. Jeg kjører også mye bil og hører på NRK P3. Jeg har mange barn og må sørge for å være litt orientert om popmusikkens verden også. NRK P3 har en ingress nå som går døgnet rundt og som er som så. Vi som lever i verdens rikeste land. Min morfar var lærer. Han kom fra et lite småbruk innerst i en fjord på Vestlandet, og han lærte meg når jeg snakket med han. Det var sild utover vinteren. Da hadde vi ikke annet enn sild i fjorden. Og så lever vi i verdens rikeste land, og det blir gjentatt for oss om igjen og om igjen. Hellas har vi hørt om lenge, og nå brytes ferieidyllen i konflikter igjen. Det er bare 40 år siden at diktaturet ble avviklet i Hellas. Og det må vi tenke på, og vi må skjerme vårt eget demokrati. Fylkesrådslederen tale viser at hun forstår det samme utfordringsbildet i de nasjonale trendene, og at det i noen grad går i vår disfavør. Og vi må være djerve i vår søkende til konkurransefortrinn. Satsingen på skole er et sånt djervt grep. Ungdommen er bevisst og vil ha den beste utdanningen, og jeg er overbevist om at det syns når vi kåres til Norges beste, til landets beste skoleeier. På samme måte er det med satsingen på samferdsel. Fylket bindes sammen av jernbane og vei. Igjen, takk for en inspirerende tale til fylkesrådslederen. Takk for det. Da er neste Ståle Busch, deretter Siv Sætran Busch. Vær så god. Fylkesordfører, takk til fylkesrådslederen for den talen hun holdt i går. Talen var fin den. Det var mange gode ord og vendinger inn. Og den fungerte bra som en oppsummering av mye av det gode som er gjort i Nord-Trøndelag fylke. Og det er vel og bra. Noen av oss kunne vel ha ønsket seg litt mer konkrete vyer og ønsker og konkrete løsninger på en del av de utfordringene vi står overfor. Det har vært snakket veldig mye om distrikt kontra urbane strøk. Altså sentraliseringen. Men altså, hva er det som gjør at det blir sentralisering? Hva kan vi egentlig gjøre for å bremse sentraliseringen? Jo, det desidert viktigste tiltaket vi kan gjøre, det er å skape og opprettholde arbeidsplasser. Har vi et godt grunnlag i arbeidsmarkedet, så har vi forutsetningene for å kunne opprettholde en bosetning. Når man da i tillegg til, sånn som
den byen her har et utdanningsmiljø og et skolemiljø som gjør at ungdommene får være her i 2, 3, 4, 5 år. Så kanskje de får lyst til å fortsette her, fordi at vi har interessante arbeidsplasser. Det et par områder som jeg vil gå litt nærmere inn på, som vi mener veldig viktig, og som vi synes at fylkesrådslederens tale var lite konkret på og lite spenstig i forhold til. Det ene selvfølgelig samferdsel. Det uten tvil et av de andre områdene som meget viktig. Flyplassene i regionen som vi i nå, de viktige. Og jeg skjønner jo poenget med at vi skal være mest mulig enige for å prøve å nå fram. Men altså, det ikke sikkert det så enkelt å få veknaværingene og namdalingene til å se det viktige behovet for blant annet en godsterminal på Stjørdalsområdet og den traséen østover som viktig, som vi ser når vi ser helheten. Men å forvente at alle skal være enige om alt, det tror jeg å gå litt langt. Og så det jo da et paradoks at Arbeiderpartiet sine egne ordførere rimelig klar i sin karakteristikk av både Fylkespartiet og Fylkesrådet sitt arbeid i forhold til flyplassene i Namdalen. Flyplassene viktige for næringslivet, de viktige for bosetninger, de viktige for å opprettholde de kompetansemiljøene og de arbeidsplassene som skal skape videre vekst i regionen vår. Kystbiten til Nord-Trøndelag, han går fra Flatanger til Vekna, han, eller opp til Lekka. Uansett hva vi vil, så det der fisken og sjøindustrien må ha sitt hovedsete. Og da blir flyplassene veldig viktige. Det blir nevnt en del naturressurser, blant annet bergvekstforekomster i Midtre-Namdalen og i Indre-Namdalen. Der også kunne vi ønske oss litt mer offensiv holdning i forhold til at den dagen det blir aktuelt å starte med utvidning av viktige bergarter, ja, så må vi faktisk ha en strategi for å få det ut av området. Og da finnes det for eksempel på jernbanen så det to alternativ. Det ene dobbeltspor fra Snåsa til Verdalen, og det andre å oppruste Namsosbanen hvis vi skal ha det på jernbane fra for eksempel Snåsa eller Grongområdet. Og da burde vi ha hatt en strategi på det allerede nå. For den dagen det tar av, ja, da det viktig å være med. Det viser arbeidet med Aplitt fra Namskogan, hvor viktig det å være i forkant. Det andre på samferdsel, det selvfølgelig vei. Fylkesvei 17 var et prosjekt som var lovt og skulle være sikker, rett og slett. Og en av de viktigste faktorene for å få det til, det var redusert kjøretid i mellom Namsos og Steinkjær. Vi har nå brukt i alle fall bortimot 50 millioner på det arbeidet som gjort, og så fell alt i fisk. Og da det da flere som ønsker å starte prosessen oppåt igjen. Betyr det at vi skal bruke enda mer penger på planlegging og prosjektering og sånne ting? Eller skal vi komme i gang med byggingen der det viktigast, prioritere i rekkefølge utifra behovet og ha et mål om at før eller senere så skal vi lande på en standard som gjør at vi har akseptable veier? Vi ønsker å komme i gang med byggingen for de pengene som bevilget og ha en målsetning om å fullføre det prosjektet. Det vil selvfølgelig ta litt lengre tid, men det viktig å komme i gang fortest mulig. Sykehusene har vært lite nevnt. Vi har ikke noe sånn direkte ansvar for sykehusene våre, men vi kan være med og gi tydelige signal om at vi ønsker å opprettholde de to sykehusene vi har i fylket vårt, at vi ønsker å ha den kompetansen som der, og at vi ønsker å bidra til å sørge for at vi klarer å opprettholde den kompetansen og skape de miljøene som vi trenger. For vi ser det at folk bryr seg, sykehusene viktige. Og jeg må si, det var jo både artig og rørende å lese Namdalsavisa i dag, der vi ser at Eline Mo faktisk bryr seg så mye at hun bruker av konfirmasjonspengene sine for å kjøpe leker til venterommet på sykehuset, der hun selv har tilbratt så lang tid. Det å bry seg, det å være med og ta
ansvar. Til slutt, fylkesordfører, så det viktig det som ble sagt av fylkesrådslederen I går, at samarbeid viktig. Både Sør-Trøndelag og Trondheim viktige samarbeidsaktører for Nord-Trøndelag, men det et overordnet perspektiv som vi ikke må miste av syne. Det viktig å ha en formening om, vil vi ha Namdalsavisa, Trønderavisa eller Adresseavisa som våres lokalavis. Det Nord-Trønderne som har valgt oss til å ivareta fylket og sine interesser på best mulig måte. Da må vi ha de nordtrønderske behovene I fokus hele tiden. Det det viktigste. Og så helt til slutt, fylkesordfører, nå har vi holdt på 1,5 timer. Det muligheter for en liten beinstrekk og en kaffefyll? En liten kort pause. Takk. Takk for det. Før det I alle fall replikk på innlegget til Burs, og det Carl Sitter Gjeving som har bedt om det. Vær så god. Ja, fylkesordfører, I forhold til det som har referert til når det gjelder flyplassen I Namdalen, jeg vil bare lyst til å presisere at fylkesrådet og fylkeskommunen har engasjert seg betydelig I arbeid med opprustning, oppgradering av flyplassen, gjennom bevilgning til prosjektering og gjennom politisk påvirkning. Så det sagt. Takk. Takk for det. Ønsker Burs å svare, så får du det. Vær så god. Ja, fylkesordfører, da blir jo spørsmålet om engasjementet godt nok. Takk. Sitter Gjeving, følger du på? Fylkesordfører, ja, det spørsmålet om det. Du må bare stoppe. Da replikkordskiftet over. Det en bra konklusjon der. Det ytre ønske om noe påfyll. Jeg kunne tenkt meg det kan være noe I andre enn I nå. Altså om en pause. Jeg kan bare vise til at de som står igjen, det Siv Sætran, Trond Sandnes og Ola Morten Teigen. Men vi kan ta en liten strekk. Fylkesrådslederen skal også oppsummere til slut, så vi skal komme godt I hand. Så det sånn at forsamlingen ønsker 10 minutters benstrekk, så føyer fylkesordføreren etter det og hever tinget, og så møtes vi når det kvart på 11 og tinget heves.
utlendingspris med 12 kroner, ikke sant? På samtalen. Representantene inntar plassene, så vi kommer oss I gang igjen. Da setter vi tinget, går videre på talelista. Siv Sætran neste, deretter Trond Sandnes. Sætran, vær så god. Fylkesordfører. Et av de fremste prosjektene til Nord-Trøndelag fylkeskommune de siste årene har vært på ungdom. Gjennom styrking av entreprenørskap I skoler, ungdomsråd I de fleste kommuner, gode kultur- og fritidstilbud, samt et stort fokus på ungdom generelt, har ungdomssatsingen vært et varemerke vi kan være stolt av. I fylkesrådets plattform det første temaet som omtalt ungdom, og man sier at man skal evaluere ungdomssatsingen og ta den et skritt videre. Dette det viktig at vi nå kommer I gang med. Vi gode på dette området, men vi kan alltid bli bedre. Under fjorårets Uniting så bestemt fylkestinget at man skal legge fram en ungdomspolitisk plattform, strategi for å konkretisere nettopp hva man vil med ungdomssatsingen. Dette har man I skrivende stund enda ikke gjort, men jeg forstår at man I gang med plattformen, og at det etter hvert kanskje I oktobertinget kommer en sånn sak til fylkestinget. Jeg håper at arbeidet med strategien I rute, at man har en god prosess og dialog med de berørte I dette arbeidet. Strategien må ut på høring. Ungdommene våre må bli involvert, slik at vi får et godt sluttprodukt. Nødvendigheten av å stake ut kursen på hva vi vil med satsingen, den tror jeg aldri har vært større enn akkurat nå. Det også viktig at vi tør å ta diskusjon på hvordan vi organiserer dette arbeidet. Fylkestinget må ta hånda på rattet I forhold til videreutvikling av ungdomssatsingen. Og så det sånn at tidligere og fortsatt det veldig mange fylker som ser til Nord-Trøndelag når de jobber med prosjekter på ungdom, fordi at vi gode. Men det ikke sånn at vi må bli så god, og kanskje selv god, at vi lener oss tilbake og fornøyd med sånn som vi har det. Vi må evne og vil strekke oss lenger, og tørre å se på erfaringer som også andre fylker gjør på dette feltet. Det gledelig å se at nesten alle kommuner I Nord-Trøndelag har fått ungdomsråd. Men vi må jobbe for en hver tid til at kommune- og fylkestingspolitikere tar seg tid til å kommunisere med disse ungdomsrådene. Ungdomskonferansen har jo vært I en sånn arena for dialog mellom ungdommene og folkevalgte. Det en møteplass som skal videreføres. Jeg og mange med meg sikkert ser frem til orienteringen om årets ungdomskonferanse etterpå. Og fylkesordfører, selv om jeg I utgangspunktet mener at det burde ha vært en møteplikt for oss som fylkestingsmedlemmer på denne ungdomskonferansen, så håper jeg nå etter hvert at det mange av fylkestingets medlemmer som velger å melde seg på. Allikevel så vil jeg komme et lite hjertesukk, og det går litt på det at jeg hører I flere sammenhenger personer, spesielt av folkevalgte, som snakker om ungdomssatsingen, så snakker man om ungdomskonferansen. Og det en skivebom. Allikevel så det sånn at konferansen jo den viktigste møteplassen som staker ut nettopp kursen for ungdomssatsingen. Men ungdomssatsingen mer enn ungdomskonferansen. Samtidig så må vi ta på alvor innspillene som har kommet ved fjorårets og tidligere konferanse om at ungdommen gjerne ønsker seg et supplement til ungdomskonferansen, for det ikke nok å møtes en gang I året. Det viktig at ungdommen føler at de har reell medvirkning og mulighet til å være med å påvirke oss og I fellesskap utforme politikk på viktige tema og områder for nordtrøndersk ungdom. Et ungdommens fylkesting jo lansert som en idé, og det sikkert mange andre gode ideer på dette området. Senterpartiet har jobbet med ungdomssatsingen over år. Vi har lenge sagt at dette noe av det viktigste som fylkeskommunen jobber med hver dag. Ungdommen fremtiden I Nord-Trøndelag. Vil vi at flere ungdommer skal vende hjem etter endt utdanning,
det viktigere enn noen gang at de lærer å skape sin egen arbeidsplass, at de stimuleres til å engasjere seg, og ikke minst at de trives I sine nærmiljø. Kort oppsummert, ord må bli til handling. Ungdommen gull verdt for fylket vårt, og vi krever at ungdomssatsingen får et enda større fokus I tida fremover. Takk. Takk for det. Da neste Trond Sandnes, deretter Ola Morten Teigen. Sandnes, vær så god. Spør for lang tid. Har han lang tid igjen enn Sandnes? 30 sekunder blir et knallinnlegg. Vær så god, Sandnes. Fylkesordfører, jeg bruker tiden til å takke for fylkesrådslederens tale. Og til hun vil jeg si, for hun snakket om kristmestere, jeg må snakke fort nå. Men det godt å ha mange kristmestere når du skal bygge et godt lag til NM. Ikke glem det. Det må være lov, og det riktig, å sette fokus på lokale problem, enten det gjelder samferdsel, helse, skole, næringsutvikling eller bosetting. Og så får man heller arbeide seg fram til gode løsninger. For det beste. Oh. Da sier jeg takk for det gode innlegget dere blir husket på. Da neste Ola Morten Teigen, deretter Marika Åkervik Pedersen. Teigen, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Jeg har lyst til å ta tak I noen av paradoksene jeg synes kommer opp I debatten her. Vi snakker om sentralisering som noe forferdelig, vi snakker om klimautfordringene som noe forferdelig, og det jeg tror mange glemmer, det at dette henger jo litt sammen. Fordi at sentralisering på mange måter jo positivt I klimasammenheng. Dess flere som bor tettere, som ikke har egen bil, som har en liten leilighet, som ny og moderne, framfor store gamle hus, som ikke spesielt energieffektiv, så sentralisering positivt for klimapolitikken. Nå det kanskje ikke alle oss som blir beskyldt for å ta klimapolitikken så fryktelig på alvor, bestandig. Men jeg synes jo det noen perspektiver man bør ha med seg uansett hva man legger vekt på her. Når man snakker om det ene, så snakker man nødvendigvis I en viss grad imot det andre. Politikk I midlertid kompromisser, og det må vi også ta med her. Allikevel så synes jeg det viktig at vi må ha fokus på å sørge for at det mulig å bo spredtbygd. Det tross alt det her fylket det handler om, og her bor vi spredtbygd. Vi har ingen, til tross for at jeg kommer fra Stjørdal, så må jeg nesten bare innrømme at vi har ikke noen virkelige byer. Det må vi til Trondheim for å finne. En stor by. Men vi kan legge til rette sånn at det enklere for dem som ønsker å komme seg til storbyen. Og der har vi vært alt for defensiv. Vi for defensiv, og det høres også ut etter I dag som at vi fortsatt kommer til å være det. Når en av de viktigste satsningene elektrifisering av et tog, som uansett ikke kan gå fort før man gjør enorme milliardinvesteringer I banen, og da snakker jeg med Meråkerbanen, høres ut som det viktigere enn å bruke penger på det, fremfor å bruke penger på de viktigste ferdselsårene, der det fær 10.000 hver eneste dag hvis det regner ÅDT-en. Da blir det litt for defensivt, og da blir det litt for lite fokus på å faktisk redusere avstandsulempen. Nå har jeg fått prøvd avstandsulemper selv, og vi jo ikke vant til det, vi som bor på Stjørdal. Men når jeg kjører hit hver dag, så ser man det at det rom for forbedring. Fylkesvei 17 må løftes. Det en annen sak som vi kommer tilbake senere på tingsamlingen, så det skal ikke jeg bruke for mye tid på. Det dessverre redd for at vi ikke kommer tilbake på. Det ferie. Der har man vært defensiv fra fylkesrådets side. Det må jeg bare få lov til å påstå. Ytterøyferja kanskje det mest konkrete og tydelige eksempelet. Men vi har jo ikke vært forskånet for problemer på ferjene her I nærområdet vi nå. Det heller ikke sånn at alle utfordringer løst for dem som pendler til Sør-Trøndelag. Fosen har også store utfordringer på det her. Her det mulig å ta tak hvis man ønsker. Og det heller ikke sånn, fylkesordfører, som var oppe I debatten I går, at man nødt til å inn med helt nye skift, fordi at man skal utvide frekvens og kapasitet nå på enkelte av andre strekninger, fordi om det kanskje var sånn på Ytterøyferja.
Det går an hvis man vil. Et annet lite paradoks, man nesten kan kalle det, det kultursatsinga. Det viktig med kultur, og det positivt med kulturopplevelser. Men i forhold til attraktiviteten og i forhold til hvor man skal bo, så det nok atskillig mindre viktig enn det man hevder i debatter i politiske sammenhenger. Telemarksforskning har relativt nylig vist, og nærmest imot sin egen vilje, forskerne trekker frem det i innledningen til rapporten, at funnene var gjort imot egen vilje og imot eget ønske, og imot det de trodde. Men det har ikke noe å bety for attraktivitet til bosted. Det som viktig når man skal bosette seg, det at man har en jobb. At man har et godt kinotilbud, det greit når man har fått lønna, sånn at man faktisk kan gå på kino. Men en kino alene gjør ingen til ny innbygger. Det perspektivet må vi jo begynne å ta på alvor. Folk må ha noe å leve av, i tillegg til å ha noe å leve for. Det henger sammen, men det ene går ikke uten at man faktisk har noe å leve av. Et annet moment i denne sammenhengen, det at vi i Nord-Trøndelag, vi snakker mye om å ta i bruk de ressursene vi har, men vi alt for lite flink til å faktisk klare å gjøre noe med det. Vi alt for lite flink til å kjempe imot når staten kommer og bestemmer at vi skal verne store deler av fylket vårt. Vi alt for lite offensiv til å ta i bruk de ressursene vi faktisk har. Og det synes jeg kanskje en av de mest ekstreme eksemplene på det jo beitenæringen. Her lar vi naturvernere som ikke villige til å la seg forvirre av hverken fakta eller kunnskap, få lov til å styre beitenæringen nedenom og bort. Da ikke det rart om folk flytter fra for eksempel Innernamdalen, når man ikke lenger får lov til å holde på med det man lever av. Man nødt til å ha noe å leve av, og da må vi som ombud for det her ta det på alvor. Kanskje skal vi slutte å sende politikere til Oslo som ombestemmer seg, og ikke er Nord-Trøndelag lenger tvert de kommer ned om Dovre. Det har i hvert fall ikke funket oss veldig godt på mange viktige områder for Nord-Trøndelag de siste 10 årene. Det må vi ta på alvor. Det snakkes så mye godt om samarbeid, og jeg jo helt enig i det at samarbeid må man ha for å få til noe. Men jeg synes presiseringen til vår gruppeleder Ståle Busch var viktig i så måte. Vi valgt inn av nordtrønderne. Det ikke maktsenteret i Trondheim som skal få styre, og enkeltpersoner der som har stor karisma og stor tro på egen region og egen fortreffelighet, skal ikke få lov til å styre våre prioriteringer. Og som opposisjonspolitiker her i fylkestinget så blir jeg litt irritert når jeg blir møtt med at nei, her er ferdigtygd, her må dere bare slutte dere til, for ellers så undergrever dere muligheten for å få til noe. Det ikke politikk. Det diktat, og det ikke særlig bekvemt å forholde seg til. Det heller ikke noe godt utgangspunkt for å få til et samarbeid her i fylkestinget. Opposisjonen sin rolle å si ifra på ting som ikke rett, og den må vi ivareta. Og det føler jeg på mange måter vi gjør også, da. Uten at vi skal beskyldes for å ikke være konstruktive av den grunn. Det også mange som har vært innom EU i denne debatten, og det kanskje ikke så veldig relevant. Men jeg synes jo at mange hopper bukk over viktige argumenter, spesielt de skarpeste EU-kritikerne. Nå er det noe EU-debatt, men jeg tror ikke problemet til Hellas, Italia, Spania er at EU har stilt krav om balanse i statsfinansene, at man har stilt krav om at man må få slutt på den svarte økonomien, som i Italia er nesten på størrelse med den lovlige. Det er ikke der problemet til disse landene ligger, altså. Man må prøv å forholde seg til fakta litt bedre, synes jeg. EU har faktisk gjort veldig mye positivt i forhold til å bedre statsfinanser i land, og at enkelte land har styrt seg selv i avgrunn med å dekke over hvordan man faktisk styrer. Det ikke EU sin feil. Nå skal ikke jeg påstå at vi bør melde oss inn i EU av den grunn, men jeg vil påstå at vi kan ha en litt mer faktabasert debatt. Litt for lite fokus på det, og litt for mye på følelser. I forhold til hva vi i Norge kommer unna, så er det så veldig unaturlig at vi er egenøy. Vi er en oljebasert økonomi, egentlig den eneste i Europa. Da er det så unaturlig at vi er helt annerledes enn alle de andre i Europa.
Sånn må det nesten være. Men jeg tror vi står i fare for å styre oss selv imot problemene vi også. Ikke de samme, men litt andre problemer. Fordi at vi har en investeringsnekt I det hele landet. En sparekniv som gjør at vi styrer oss inn I inflasjonsdrivende tiltak fremfor å faktisk gjøre noe med de problemene vi har. Da tida ute. Takk. Takk. Det replikk på innlegget til Teigen fra andre enn Kjelstad. Varsågod. Fylkesordfører, det godt å høre at det fortsatt finnes noen religiøse EU-tilhengere også I Nord-Trøndelag. Men fylkesordfører, jeg kunne godt tenkt meg å ha fått en refleksjon I forhold til representanten Teigen, om han da mener at EU på det tidspunktet tok inn mange nye stater, var faktisk redan for akkurat det opplegget her. For at veldig mange påpekte nettopp at det som var muligheten for at dette kunne kollapse, var eurosamarbeid. Og hvis da ikke representanten Teigen klarer å se det, så vil jeg gjerne ha en annen begrunnelse I forhold til det at det noe svært nytt. For at det ingen tvil om at advarslene I forhold til det var tunge og sterke da det skjedde. Teigen ønsker å svare på den, vær så god. Fylkesordfører, I EU-debattene som har vært, så har man fått advarsler imot omtrent alt og ikke noe, sånn at EU-skeptikerne faktisk traff på ett punkt. Det skal jo ikke så godt, det vanskelig å gjøres. I forhold til eurosamarbeidet, så klart det gir utfordringer. Det ikke noe tvil om det, men det var en ambisiøs og sannsynligvis en rett plan. Problemet, det som man har oppdaget I ettertid, det at de finansene man trodde at de enkelte landene gikk inn med I dette samarbeidet, de var feil. Det avdekket store feil I forhold til det som var rapportert og det som var realiteten. Det problemet, ikke intensjonene. Intensjonene var gode på mange sett og vis. Det betyr ikke at jeg sier at Norge skal melde seg inn. Da replikkordskiftet over. Jeg har ikke flere på talelista. Noen har brukt opp tida som utstengt således. Men da sier vi den debatten over, og til slutt så det tradisjon for å gi ordet til fylkesrådsleder Ingvild Kjerkol. Vær så god. Fylkesordfører, jeg vil takke fylkestinget for en god debatt. Jeg har et inntrykk av at vi ser det samme bildet. Det et godt utgangspunkt for fylkesrådet, som skal levere overfor fylkestinget I alt vi gjør. Hvis jeg skal kommentere noen av innleggene, så vil jeg prøve å starte litt med den rekkefølgen vi nettopp har vært igjennom. Thomas Hallem var I sitt innlegg innpå noen ting knyttet til strategier for de ulike regionene I fylket. For det ikke noen ensartet fylke vi har ansvar for å være med og utvikle. Her det ulike utfordringer I ulike regioner, og det har vi også ulike strategier for. Vi forholder oss til kystgruppen, til Indre og Midtre Namdal, til Innherred og til Værnesregion. Og I RUP-regimet så har vi, når vi ser litt tilbake I tid, hatt ganske definerte satsinger for kystkommunene og for Indre Namdal sine kommuner I egne programmer. Så her mener jeg at vi opererer lettbeint og etter behovene som melder seg. Og her jo kommunene og det lokale næringslivet våre foretrukne samarbeidspartnere og samtalepartnere. Trøyte var opptatt av utenrikspolitikken og EU. Nå var ikke min intensjon å dra opp noen EU-debatt. Det har jeg egentlig ingen ønske om. Det var mer å anerkjenne noen av de mekanismene som vil kunne gi overslag til våres virkelighet. Jeg har ikke noe forhold til noen av de uttrykkene som Trøyte refererte til både 40 år og 20 år tilbake I tid. Ved forrige EU-debatt så levde jeg lykkelig uvitende I EU. Jeg oppholdt meg I Frankrike I 94 og 95. Det var noe mer en kuriositet. Nå det også sånn at Trøyte var opptatt av at flertallspartiene har startet en prosess med nedlegging av skoler. Det får stå for Trøyte si egen regning. Nå skal jo også tinget behandle økonomistrategi når vi kommer til de ordinære forhandlingene.
Så vil jeg gi litt god tilbakemelding til André Skjelstad, som jeg opplever uttrykket støtte for den strategien som må ligge til grunn med å utnytte de kompetansefortrinnene vi faktisk har i egen region, og også det å søke en vinn-vinn-relasjon med Trondheim og kunnskapshovedstaden vår. Skjelstad var også opptatt av Fosen og mulighetene knyttet til ny kampflybase. Og som jeg sa i talen, så møter vi allerede neste uke Ørland kommune sammen med næringslivet i Namdalen for å se hva dette her kan gi av muligheter for Namdalen. Så var det flere som var opptatt av innvandring og det her globaliserte distriktene våre. Og det her er selvsagt noe vi må angripe på en måte som gjør at det representerer muligheter for Nord-Trøndelag. At vi ikke risikerer dere såkalte todelte lokalsamfunnene. Det vil Fylkesrådet ta med seg fra Fylkestinget, og her er det flere kunnskapsmiljøer det vil være veldig naturlig å snakke med. I regional planstrategi så omtales også innvandrerandelen i nordtrønderske kommuner som er sterkt økende, opp til 6% i enkelte områder. Og dette her er barn av innvandrere. Det stadfester egentlig at innvandrere har en betydning i Nord-Trøndelag, og det er vi nødt til å ha en politikk for. Det var også etterlyst større trøkk bak landsdelssamarbeid. Der ligger det jo allerede en forventning fra Fylkestinget. Nå har arbeidsutvalget i Trøndelagsrådet møte på fredag, og det står på agendaen til drøfting. Så det rekner jeg også med at Fylkestinget vil ha anledning til å diskutere senere. Infrastruktur og samferdsel er jo litt opptakten til dette fylkestinget, og det vil også reflekteres i de ordinære forhandlingene fylkesordfører. Men Johannes Sandstad, han var inne på et annet vesentlig forhold knyttet til våre overordnede strategier fremover, nemlig folkehelse. Det er sånn som representanten Johannes Sandstad sier, trendene kan ikke framskrives. Her er våre fremtidige satsinger nødt til å inneholde strategier som tar opp i seg et folkehelseperspektiv. Og nå har vi HUNT-dataen som gir oss en unik mulighet til å være både spiss og konkret. Og Fylkesrådet har lagt til rette for at HUNT-dataen nå skal kunne være mer anvendelig til å brukes i praktisk politikk. Nå kjører medisinske fakultet på NTNU i gang HUNT 4 med tanke på å gjennomføre det i 2014. Og det vil kreve voldsom mobilisering i Nord-Trøndelag. Der ønsker vi et engasjement fra hele fylkestinget for å nå denne deltakerprosenten som holder oss opp og gjør HUNT-undersøkelsen enda mer relevant. Sørsamisk språk og kultur, det er også en del av det ansvarsområdet vi har, og det er også en del av vårt ressursgrunnlag. Så det noterer Fylkesrådet også. Og så må jeg bare si, fylkesordfører, at jeg synes det er deilig med så mange nordtrøndere på talerstolen i Fylkestinget med litt spesiell dialekt, litt annen dialekt. Det betyr at Fylkestinget i Nord-Trøndelag reflekterer perspektiver fra andre deler av denne helheten som Nord-Trøndelag er en del av. Så fortsetter debatten om samferdsel i de ordinære forhandlingene, der har vi vært innom. Og så var representanten Siv Sætran opptatt av ungdomsstrategien, og den tenker Fylkesrådet å legge fram for Fylkestinget i oktobertinget. Vi må evne å strekke oss lenger, sier representanten Siv Sætran, og der er vel helt i tråd med Fylkesrådets plattform, og det synes vi er veldig ålreit å bli pushet på. Helt til slutt, fylkesordfører, så vil jeg igjen takke for en god debatt. Og litt med tanke på representanten Trond Sandnes, som fikk litt av taletid, så vil jeg avslutte med det at det er godt med mange kretsmestere når man skal bygge landslag. Takk. Takk for det. Da er vi ferdig med den debatten. Ifølge programmet vårt så står det på den dagen at vi kan gå til eventuelt behandling av saker for å utnytte tida så godt som mulig. Må spørre Fylkestinget, for vi har jo en utleggingsfrist på 12 timer i vårt reglement. Og det var jo kanskje
tillgänglig för imorgon. Så hvis vi skal begynne å behandle saker, så må vi da dispensere fra den utleggingsfristen. Og da spør jeg fylkestinget, det greit at vi dispenserer fra utleggingsfristen, det dere som bestemmer, sånn at vi kan begynne å behandle noen saker nå. Det noen som ytrer seg imot det? Det det ikke. Så kan neste spørsmål være, det ikke sikkert alle beredt til å gå på saken nå, om de vil ha litt tid å bo dere på, om det skal være en liten pause, det spør jeg også om. Vi skal i alle fall kjøre en times tid, halv ett, så det utdeling av likestillings- og mangfoldsprisen. Videre i programmet så det lunsj klokka 13.00 til 14.00. Jeg opplyser også at det Namsos kommune som skal ta oss med på noe spennende. Vi møtes først i salen, i kultursalen her, og så skal vi ut. Det ordføreren sa at stillhet her da, det var nøye på. Det kunne bli igjen noen på rundturen hvis den stilte i det. Ellers var ikke så nøye med antrekket. Det skal ikke være noe mye ut, annet enn gå ut og inn til en buss. Sånn forstod jeg, for det vist litt hemmelig og litt overraskende, litt blåturopplegg, så vi skal bli mest mulig imponert og overrasket. Jeg glemmer i hvert fall, men da vet de litt rekkefølgen på ting skal skje. Det klart for å gå opp, eller vil de ha en liten pause? Nå spør jeg ting om at vi endrer. Liten pause. Klarer dere med 5 minutter? Nå spør jeg. 10 minutter? 10 minutter. Men før det så har jeg også en glede da, at vi hever tinget nå, men vi setter jo en liten stund. Og så skal vi få høre på styreleder for Nord-Trøndelag Barne- og Ungdomsråd, som skal fortelle litt om ungdomskonferansen 2012. Jeg hever tinget, og så gir jeg ordet til Ida Skogmo. Vær så god. Kjære fylkesting, mitt navn Ida Skogmo. Jeg leder i Nord-Trøndelag Barne- og Ungdomsråd. Jeg her for å fortelle dere litt om årets ungdomskonferanse. Årets ungdomskonferanse den 11. rekka som arrangeres på oppdrag av fylkestinget, altså dere. Konferansen blir avholdt på Sykkelstad Hotel den 21. til 22. september. Ungdomskonferansen en arena hvor politikere, altså dere, får mulighet til å møte, bli kjent med, diskutere med og jobbe med ungdommer fra hele fylket. Det blir jobbet i prosess med konkrete spørsmål og problemstillinger som kokes ned til bestillinger og ønsker som overleveres til fylkestingets representant på slutten av konferansen. Ungdommene som kommer er engasjert og gir seg selv et helt døgn, hvor det eneste målet å være med og bidra til å gjøre Nord-Trøndelag til et enda bedre fylke å bo i. Det en kjempemulighet som unge i Nord-Trøndelag å få være med og påvirke fremtiden, og jeg vet at ungdommene som kommer setter utrolig stor pris på at dere politikere viser at dere bryr dere om deres meninger. Nå har dere politikere en unik mulighet til å vise at dere tar fremtiden på alvor i en arena utenfor fylkestingssalen, og at dere setter av tid til å møte ungdommene som eksperter på hva ungdommene mener om fremtiden. Vi faktisk det eneste barne- og ungdomsorganet på fylkesnivå som har et sånt samarbeid med fylkestinget, hvor vi får arrangere en sånn viktig konferanse på vegne av dere. Det gledelige at vi har fått en så bra årlig konferanse, og jeg vet at det flere barne- og ungdomsråd rundt omkring i landet som ønsker lignende arrangement i sitt fylke. I Stortingets utredning Ungdom, makt og medbestemmelse, står det at det ønskes å få til en forsøksordning på gjennomføring av regionale ungdomskonferanser etter mal fra Nord-Trøndelag. Det viser at ungdomskonferansen så absolutt er vellykka og noe som er verdt å satse på. Og uten dere politikere som har stilt opp, så hadde det ikke vært mulig å få til et så vellykka arrangement.
Det er en arena dere ikke har råd til å ikke møte på hvis dere tar ungdom på alvor. Datoen var altså den 21. til 22. september. Dere kan melde dere på ungen.no. Det må dere gjøre nå. Eller alternativt skan den QR-koden på flyeren dere har fått. Takk for meg. Fordeler med ikke satt ting, skjønner jeg. Gi uttrykk for våres. Jeg vil bare slutte meg til den flotte invitasjonen vi fikk her fra Ida Skogmo. Det var også nevnt av Siv Sætran her og Fylkesrådet, så her lover godt. Jeg vil bare støtte opp oppfordringen, sette av datoen, stille opp. Det her, dere som ikke har vært med på dere, det her noe stort som blir lagt merke til, som sagt. Så jeg vil oppfordre Fylkestinget til å virkelig sette av datoen og delta. Da TV en pause fram till 11:30. Slå går. Jeg må si det. Overrasket en dag. Så langt. Jeg var veldig overrasket over hvor positiv tone som har skjedd i dag. Ja. Da vi har noen treffninger i går som er så bra. Ja, jeg forstod at det var særlig komiteen. Ja, det var, nei, det var veldig bra. Så var det litt unnsett og ny stemning. Og det var jo en del fighter og sånt, men det var veldig god stemning i komiteen vår. Ja, klart att både på Norskland transportplan och på ja, det var inte någon diskussion.